Så da har vi begynt på oppgave A. Og første spørsmål er, hva er prisen på ovn type 1 og type 2? Så da må vi kikke tilbake igjen på case vårt og prøve å spore opp hvor prisene er. Her må vi bruke vår intuisjon rundt case. Her står det at vi har inntekter. Og husk at X1 og X2 er jo da på en måte antall produsert. Og når vi da produserer X1 og X2, så forventer vi en inntekt basert på salget av disse ovnene. Så prisen for type 1 er jo da det vi ganger med antallet her, og det samme er det for type 2. Så pris, type 1, er lik 1750. Og pris, type 2, er lik 1200. Deretter får vi spørsmålet, hvor lang tid brukes på å montere en av ovnene, montere en ovn av type 1 og type 2? Så da må vi se på caset vårt igjen, og så må vi prøve å finne ut hvor er det montering skjer hen. Jo, det er den føringen her. Og her ser vi det at dette er antall timer tilgjengelig. Her er antall timer vi bruker på å montere en ovn av type 1, og her er antall timer vi bruker på å montere en ovn av type 2. Så det svaret er 3 og 6. Så monteringstid. Type 1 er lik 3. Og monteringstid type 2 er lik dobbelt så mye, 6.